Assalamu alaykum. Hörmətli xanımlar, əfəndiler, suyumlu qeyrindaşlar. Mən Vətənimiz Şərqi Türkistan Ürümçi şəhərindən Cəza Lager şahidi Qalbi Nur Sıdıq. Sizlərə salamlar olsun. Igjen, salam alle sammen, både dere som har kommet og dere fra mitt eget folk. Jeg kommer altså fra byen Ürümçi i Øst-Turkestan, og jeg er et vitne til det som skjer i disse leirene. Mən aldı bilən bu Norvegiydəki hər qaysı təşkilat və parlament, müşü hörmətlik xanım əfəndilərinin müşundaq yaxşı bir sözləş fürsətini bərginənlərə və Uyğurların şu zulmunu anlaş üçün qimmatli vaxtlarını çıxarmaq üçün köp rəhmət edirəm. Først må jeg få takke alle deltakere fra ulike organisasjoner som er samlet her, og parlamentarikere for å gi meg muligheten til å fortelle om uigurenes situasjon. Takk for at dere tok av deres dyrebare tid. Mən 2017 yılı 3. aydan 9. aygacha Xitoy hökumətinin məcburishi bilan Ürümçi şəhər Sayvaq rayonu Sanfango tağının üstü qurilgan mana bu erlər kampusida 6 ay Xitoy til dərs üçün məcburlandım. I 2017 mars ble jeg tvunget til å være i denne fangeleiren for menn. Den ligger da i Sayvaq-bydelen i Ürümçi. Der skulle jeg være i 6 måneder fra mars til september 2017 og undervise i kinesisk språk. Bu binanınki ətrafları, qoru tamları elektronluq tokluk simlavlı oralgan. Binanın içi koridorun içileri bütünlüğü sakçı erbeyler bilen korallık halde qoğulup durdu. Denne her er omgitt av elektrisk gjerde, murer, inne på alle rommene i alle korridorene så er det bevæpnet politi, bevæpnede vakter hele tiden. Bu yer sulanğan tutqunlar həmisi erlər olub 18 yaşdan 40 yaşqacha 10% 40 yaşdan yuqarı erlər qamal qılınğan. Alle som var i denne leiren der jeg var, det var menn mellom stort sett 18 og 40 år, kanskje 10% av de var fra 40 år oppover. Erlerinin futkolları zincirlengen, kişenlengen, ular kameralardan sınıflara ömürlep çıkıp ömürlep kırdı. De var lenket på bein og armer, og de måtte krype fra cellen sin og inn i klasserommet. Ular kameralarda quruq smotning ustida yotadi, hatto har bir qitim tamoqligiga bir talning Xitoy momisidan quruq shogir suv ichidi. De lå på kald betong, og hver gang så var det de fikk spise, det var denne her hvetebollen og noe sånn tynn suppe. Hatta tuval chiqish uchun 1 minutlik vaqt berilgan, bir kunda 3 vaqtlar. Men 6 ay turish jarayonida bular bir qitimmi munchalar kirib jo'nib baqqani yo'q. Og som det ble sagt her nettopp, 3 ganger i døgnet, det var maks de fikk gå på toalettet, og det var maks 1 minutt hver gang. Jeg så aldri at noen av disse på de 6 månedene fikk en dusj. Bular her qitimqi dars vaqtlarida bo'lsin, tushlik aramlash vaqtlarida bo'lsin va kechki vaqtlarda bo'lsin, ustidagi nomer orqali chaqirib, so'roq qilindi. Bular chiqib yarim soat o'tmayla, bularning ichinishlik ovozi butun binoni zilziq soladi. Når det ikke var timer, gjerne midt på dagen eller på kvelden, så ble de tatt ut av avhør, og det gikk ikke mer enn en halvtime før de begynte å høre disse forferdelige skrikene fra avhørsrommene. Bularning qiynashuvlari 4 xil bo'lib, elektronlik qalpoq, elektronlik palay, elektronlik kaltak ve elektronlik tümür orunduk, yani yolvas orunduk. Elektronlik bir işkinese kanskje? Elektronlik kalpak, elektronlik palay. Elektrolok, toklok. Det var 4 torturmetoder. De trakk en hett over hodet, som også hadde strøm, altså elektrisitet, og handsker som hadde elektrisitet i seg, og elektrisk batong, så de fikk elektriske støt, og så ble de satt i jolvasåndere, og i denne stolen der de altså binder hender og føtter på dem. Bular har qitim so'roqdan keyin haftalab, hattoki oylab darslarga chiqolmaydi. Etter et sånt avhør så var jo ikke disse fangene i stand til å komme på timen på i hvert fall en uke, av og til opp til en måned, for de var så mishandlet. Bular har bir kamerada 30'dan 40 adam qisilishib yotadi ham navbat bo'yicha orom oladi, ham bular yo'tkilib turdi, ya'ni yengilari kep turdi, ko'ndirini ekitib turdi. Så det var altså, som det ble sagt, mellom 30 og 40 på hver lille celle, og de måtte altså legge seg ned etter tur fordi det ikke var plass. Og det var hele tiden utskiftninger, der folk som hadde vært der en stund ble tatt ut, og så kom det nye. Men 2017 yıl 9. aydan 11. aygacha, yani şu Ürümçi şəhər Sayvaq rayonu Togunga joylashgan. Mana bu qiz ayollar kampusida hammamiz ko'rib turibmiz, intayin keng, zo'r ko'lamda selingan qiz ayollar kampusida 3 oyga yaqin Xitoy tili dars o'tdim.
Etter dette så ble jeg, ikke må man gjette, ikke må. så ble jeg fra september til november i bortimot 3 måneder flyttet til en fangeleir for kvinner. Her ser vi et bilde av den, en veldig stor leir. Bu 6 qavatlik balkonsiz bino bo'lib, bu yerga 10 mingga yaqin qiz ayollar qamal qilingan. Denne det 6-etasjes bygning, og her det fengslet bortimot 10 000 kvinner. Bu yermu saqchi harbiylar bilan qurolliq intayin qattiq qamal qilingan. Ular xuddi hozir jangga chiqadigan holatda. Politi og militære som holdt vakt, de var fullt bevæpnet. De var så bevæpnet at de skulle tro de skulle ut i krigen. Bu yerda qiz ayollarningmi %90% 18 yoshdan 40 yoshgacha, 10% 40 yoshdan 70 yoshdan yuqorilarmi bor. 90% av de var mellom 18 og 40 år. Den resterende 10% det var eldre kvinner helt opp i 80 år gamle. Bu qiz ayollarniki chochlari butunlay tushiritilgan, ustiga mahbus kiyimi kiygan. Bular intayin ruhsiz, o'zining hayotidan butunlay umid uzgan holda yashaydi. De var barbert på hodet, gikk i fangeklær, og de var helt uten håp om at de skulle komme ut levende derfra. Bular yana har dushanba kuni noma'lum dori ichidi, ukol urdi va bulardan qon oladi. Shuning bilan bu yerdagi qiz ayollar umumyuzlik odat to'xtab ketgan. Hver mandag så fikk de tabletter de var nødt til å ta, sprøyte, så ingen av kvinnene hadde menstruasjon lenger. Hatto bola imitayotganlarning sutlari to'xtatilgan. Bali. Bola imitayotganlarning sutlari to'xtatilgan. Og de som hadde født barn, og som egentlig ammet barna, all melkeproduksjon i brystene stoppet opp. Bundan sirт eng dahshat o'g'ini Xitoy saqchilari so'roq jarayonida shu qiz ayollarni bosqinchilik olib bordi, ya'ni navbatlashib bosqinchilik qilish, bosqinchilikdan keyin qo'ldagi elektron to'qmoqlar bilan shularning jinsiy maqsadini tiqish orqali ularni qiynashdan o'zir oldi. Det mest grusomme alle ble utsatt for, det var jo voldtekt. De ble tatt ut etter tur, voldtatt etter tur, og etter en voldtekt så ble de også stukket inn ting i skjeden deres, elektrisk tortur i skjeden. Men eng esimden chiqmaydigini, men desep borgan vaqtimda 18-20 yoshli bir qizniki ishki harbiy zambilda jasad apmag'idi, o'z ko'zimni ko'rdim. Ana shu yerdan anglasam, bu qiz ojiz to'xtamay 2 oy qansirab o'lib ketgan qizga. En forferdelig ting, jeg husker det ennå, en 18-20 år gammel jente ble tatt ut og voldtatt, og etter denne voldtekten så stoppet jo ikke hun å blø, og døde etter 2 måneder. Meyli kampı lager içinde olsun, yoki sirtida olsun, sirtidagilar usti uchiq turmalarda yashaydi. Ular Sirtidagilar ichida yashayotganlar usti uchiq turmada yashaydi. Ularni qarorlik oldi aholi komitetining mana shular tushirgan uqtirishlari bor. Bizning ash vichat to'plarimizda Xitoy saqchilarining majburlashi bilan belgilab bergan doktorxonalarga berib tug'mas operatsiyasi qilindi. Folk som ikke fengslet, de lever jo egentlig i et åpent fengsel også. For eksempel så det da en sånn komité, eller lokalmyndighetene. De utsteder hele tiden forskjellige ordrer. Her det en ordre som sier at kvinner må komme til sykehuset, og der blir de altså sterilisert. Mana bu uqtirishda endi yozilgan, ya'ni 18 yoshda 59 yoshgacha tug'ut qiz ayollar belgilangan, masalan bizga Yangiolda o'tirmiz, Changlayan doktorxonaga berib tekshirish apaslar. Agar xizmatni moslashmasangiz, tuqqanlaringlarni o'zingizning hayotingizda o'tmanglar. Andan keyin saqchixonaga berib temir o'rnatilsa deb aniq yozilgan, temir o'rnatilsa. Her står det helt tydelig skrevet, alle kvinner mellom 18 og 59 år, hvis de ikke møter til dette inngrepet, så får det konsekvenser for familien deres, og eller de da havner i denne samme, hva skal jeg si, stolen. Men shu joyda qiz ayollarga o'xshash 2019-yili 5-yanvar oxiri biz belgilab bergan mana bu Changlayan doktorxonasida majburiy tug'mas operatsiyasi qilindi. Og jeg ble, liksom alle andre, i mai 2019 tatt til dette sykehuset, Changlayan sykehuset, og operert slik at jeg ble sterilisert. 2019-yili 10 ayda men Gollandiyada yashayotgan qizimning tirikchilik bilan va o'zimning zo'r badal to'lashim bilan, ya'ni o'zim o'zbek millati o'g'ashqa Gollandiyaga kelaladim, lekin yo'lchim Uyg'ur bo'lg'ashqa vatanda qoldi. På grunn av at jeg hadde en datter i Nederland som jobbet hardt for å få meg ut, så klarte jeg etter mye strev å komme meg ut til Nederland, men
Jeg usbekisk, av usbekisk etnisitet. Mannen min som uigur, han fikk aldri reise, han igjen I hjemlandet. Ben 2020 yılı 1. aydan başlap bu guvalık berişini başlagandan keyin, yani Guardian, BBC, CNN açık ketgandan keyin Xitoy saqchilari vatanda qolgan tuqqanlarimni, yo'ldoshimni saqchilarga akirib, har xil qiynashlarni, so'rashlarni qildi. Hatto WeChat'da ichib telefonlarda menga tahdid qildi. Etter jeg begynte å vitne åpent ut om det som skjer fra januar 2020, så jeg har både snakket med The Guardian, jeg har vært I BBC og andre steder, og fortalt om torturen, så ble jo familien min, mannen min, fengslet og utsatt for hard mishandling, og jeg ble også truet gjennom det sosiale medium WeChat. 2021 yılı bu 2. ayının 18. günü haqiqatim şu Urumchi shahar Tensan rayonu Baqilan saqchigandiki hadamning WeChat orqali menga telefon ichib tahdid qilgan ko'rinadi. Og seneste kontakten jeg hadde, det var da min søster ble dratt inn på politikontoret I en bydel Tianshan 18. februar 2021, og jeg ble utsatt for nye trusler, hva som ville skje med min søster hvis jeg ikke fortsatte min aktivitet. Xitoy hukumati demak mushundaq kamp lagerlarda, sirtlarda olsun har xil irqiy qilishlarni olib berib atadi. Hozirmi hammamizga ayon bo'lgan o'xshash, vatanimiz Sharq Turkistonda korona karantin sababli xalqimizni uylarida osh qo'yib, ularni o'ltirib atadi. Bu yana bir irqiy qirg'inchilikning bir misoli. Vi ser at det som foregår der borte, det et folkemord. Det ikke tvil om det. Og det som foregår at nå, så kanskje ikke alle dere klar over, det jo at de sier at på grunn av covid-spredning igjen, så flere byer totalt nedstengt, og folk dør av sult rett og slett. For de får ikke lov å bevege seg utendørs, og de får ikke tilstrekkelig mat inn. Demek en ahırda ben bu Norvegiya parlamentinden, her qaysi partiya rehberlerinden ümit qildığını, şu vatanimiz Sharq Turkiston Uyghur xalqimiz qirilib tugab ketishdan burun bizga yordamda bo'lishini, Amerika boshqa Yevropalar o'xshash bizga shu qarorlarni berib yaqinni yordamda bo'lishini va Xitoydan kelayotgan shu majburiy emgakdan kelayotgan shu savdo aloqasini uzishini talab qilaman va umid qilaman hammalarga rahmat. Så jeg håper virkelig det norske Stortinget, norske parlamentarikere vil gjøre alt de kan for å hjelpe oss uigurer. At også europeiske land like mye frempå som amerikanske myndigheter har vært de siste årene for å hjelpe oss uigurer, legge press på Kina, og ikke inngå noe form for avtaler om handel under press fra Kina. Takk til alle sammen.